Hun tidligere leder i Natur og Ungdom. Hun har vært rådgiver for to landbruksministre. I fjor høst så ble hun statssekretær i Ola Borten Moes departement. Ta vel imot Ane Hansdatter Kismul! Hei alle sammen. Nå har det vært snakket masse om det store bildet, og vi har slått fast at vårt mål er at Norge mot metten av dette århundret skal bli et lavutslippssamfunn. Og det betyr jo at vi er nødt til å både produsere mer energi, bruke energien mer effektivt, og fase ut bruken av fossil energi til oppvarming. Og det igjen betyr at alle de valgene vi tar i dag, de energianleggene vi bygger, den infrastrukturen vi bygger, de boligene hver en av oss bygger og bor i, og de næringsbyggene som settes opp i dag, de kommer mest sannsynligvis til å stå der i 2050 når vi skal være et lavutslippssamfunn. Så det vi gjør hver dag er med på å legge premissene for om vi skal nå fram til lavutslippssamfunnet. Og da er vi nødt til å gjøre riktige og gode valg. Og for å få det til å skje, så har vi Enova. Enova spiller en nøkkelrolle i dette arbeidet, og er regjeringens spydspiss i energi- og klimaarbeidet. Ikke noe mindre enn det. Og som statsråden var inne på i sitt innlegg, så har Enova veldig gode resultater å vise til. Og det er jo nettopp derfor at Enova forteller nye oppgaver fra regjeringen, sånn som i vår når vi la frem klimameldingen. Og det er jo nettopp de nye oppgavene som har vært den største snakkisen, i hvert fall i politiske kretser det siste halvåret. Det er den nye teknologisatsingen for industrien, med fondsavsetninger for å gjøre det mulig, og det hvordan de nye byggene, de nye boligene skal være i fremtiden. Og det er jo kjempespennende og vektige satsinger. Samtidig så har jo Enova allerede lenge gjort et arbeid hver eneste dag i veldig, veldig mange år for å legge på plass noen av de premissene som gjør at vi når lavutslippssamfunnet i 2050. Og der er det fortsatt mye arbeid som skal gjøres. Og dette er områder der Enova har vist at de lykkes, og det er det jeg har lyst til å bruke en del tid på nå. Men først av alt så vil jeg si noe om hvorfor Enova lykkes. Jeg tror at en hovedårsak, bortsett fra alle de flinke folkene som jobber der selvsagt, er måten arbeidet er organisert på. Enova er målstyrt. Departementet og regjeringen setter opp mål for hva Enova skal oppnå. Og så må Enova finne ut hvordan oppgaven skal løses. Og det betyr at Enova må kjenne markedet veldig godt, og det gjør de. Og da kan de ha en pragmatisk og dynamisk tilnærming, der de ser hvor må markedet bygges opp, nye markeder som er umoden, og hvor går markedet av seg selv, der skal ikke vi blande oss inn. Og det er jo basert på inngående kunnskap om markedet at Enova utvikler de virkemidlene som virker. Og det er jo nettopp det vi legger opp til i avtalen vår med Enova. Enova skal tenke langsiktig, energiomlegging i mange sektorer, og så se etter hvordan virkemiddel er det vi trenger for å nå de målene. Og på den måten så mener jeg at Enova allerede har forandret virkeligheten og hverdagen. Og på det er så mye at vi av og til nesten tar det for gitt. Her er det et oppslag fra VG i går. For 10-15 år siden så var varmepumpa en ganske sånn eksotisk lite innslag i norske hjem. Nå har det vært det allemannseie. Og det er jo et typisk eksempel på at teknologi utvikler seg, at man bygger opp umodne markeder, og det, til slutt er det hyllevare. Og her har Enova vært med på hele reisa. Ikke som passasjer, men som reiselederen. Så skal jeg snakke litt om et av de områdene der Enova har hatt og fortsatt vil ha en viktig rolle, og som jeg synes viser godt hvor viktig at vi jobber langsiktig for å oppnå resultatene. Enova har helt siden etableringen i 2001 hatt et mål for bruk av fornybar energi, og hatt et omfattende tilbud innrettet mot etablering av fjernvarmeanlegg, utbygging av fjernvarmenettet og lokale energisentraler. Siden 1990 så har fjernvarmeleveransene økt fra ca. 1 TWh opp til 3,7 TWh i 2011. For 10 år siden så ble det investert mellom 200 og 300 millioner kroner årlig i produksjonsanlegg og infrastruktur for fjernvarme. Nå investerer vi over 3 milliarder kroner hvert år.
Og noen år til om mer, i 2010 var vi helt oppe i 3,6 milliarder. Størsteparten av de investeringene i produksjonsanleggene, men ca. 1 milliard i året går til fjernvarmenettet. Og det fører jo til at det bygges landet over. I 40 byer og tettsteder så bygges det Enova-støtta fjernvarmeprosjekter. Og Enova bidrar til utbygging av fjernvarme i 60 byer i Norge. Enova har anslått at i 2017 så kommer leveransene til å være til sammen på ca. 5,7 TWh i fjernvarmenettet. Og da betyr det at vi har jobbet departementet, Enova og bransjen i lag i 16 år for å få på plass de resultatene. Og vi har brukt den innsatsen over så lang tid, nettopp fordi det er viktig å få på plass infrastruktur og få lagt om energibruken i Norge på denne måten. For fjernvarme, det kan vi bruke til å utnytte energi som ellers ville gått til spillet. Det kan være varme fra avfallsforbrenning, fra industri, flis fra skogbruket, eller varme fra omgivelser rundt oss, sjøvann, grunn. Den fjernvarmen kan vi bruke til å varme opp de framtidens bygg som vi driver og lager nå, og den varmen kan vi bruke til å utfase oljefyr som står, gamle oljefyringsanlegg som står rundt omkring i dag. Og på den måten så bygger vi en infrastruktur som legger på plass mulighetene for det lavutslippssamfunnet som vi skal nå i 2050. Men det er heller ikke alt. Ifølge bransjen så er det installert nå 2,500 megawatt effekt i fjernvarmeanleggene. Det er nesten 10% av kapasiteten i kraftsystemet. Så det er ingen tvil om at fjernvarmesatsingen også er ekstremt viktig for forsyningssikkerheten i Norge. Og særlig i et land som Norge, for vi har på ingen måte en garanti har det vist seg om at en kald og vanskelig vinter har en regnfull høst foran seg. Av og til så slår de liksom helt motsatt inn, og da er det kanskje ikke så lurt at landet vårt er så avhengig av oppvarming på elektrisk kraft som vi har vært. Og der ser vi at fjernvarmen gjør sin del av jobben. Jeg sa jo at fjernvarmen nå var oppe på 3,7 TWh, men i 2010, når det var skikkelig kald vinter med vanskelige forhold sist, så var varmeproduksjonen oppe i 4,3 TWh. Og det viser jo at når det er kaldt, så kan fjernvarmeanleggene levere enda mer, og betydningen av de anleggene kommer til å bli enda større i årene som kommer. Jeg var på besøk hos Hafslund i Oslo i forrige veka på driftssentralen. Dagen før jeg var der, så hadde de satt ny rekord i fjernvarmeproduksjon i Oslo. Og det var for øvrig samme dag som det ble satt ny rekord i strømforbruk på en time i Norge. Og det er jo ingen tvil om at fjernvarmenettet avlaster strømnettet på sånne dager. Og da, med den kapasiteten nå som er bygd opp i fjernvarmenettet, så er det veldig betryggende å vite at det finnes ekstra kapasitet som kan tas i bruk. Særlig i områder som Oslo, der strømproduksjon kan bli, strømforbruket kan være veldig høyt på kalde dager. Men det tar tid å bygge et fjernvarmesystem. Og det krever en langsiktig virkemiddelbruk. Og det har vi hatt siden 2001. Enova gir tilskudd og stiller betingelser om at det skal benyttes fornybar energi og spillvarme. Sånn bygger vi opp infrastrukturen. Og så må de ulike varmekildene utvikle løsninger og komme priser som gjør at de er konkurransedyktige som leverandører inn i dette nettet. Og nylig så hadde departementet et forslag på høring om at fjernvarmekonsesjonærene må forhandle med andre aktører som ønsker å levere varme eller ønsker adgang til fjernvarmenettet. Det har vi gjort for at vi vil legge bedre til rette for den type samarbeid. Og bakgrunnen for det er at vi vil sikre at alle former for varmeressurser blir grundig vurdert i forhold til fjernvarmeproduksjon. Og så har vi fått ganske mange høringssvar, og de skal vi ta med oss videre fremover når vi vurderer hvordan vi lager lovforslaget. Men det er sånn nå at avfallsforbrenning er det største bidraget inn i fjernvarmenettet i Norge ennå. Men i mindre fjernvarmeanlegg og i lokale varmesentraler så er flis
veldig konkurransedyktig. Og fra 2001 til 2011 så har Enova støttet 5,5 TWh varmeleveranser basert på bioenergi inn i nettet. Og jeg mener at den raske utbyggingen nå av fjernvarmenett gir store muligheter for alle som er opptatt av bioenergi. Og derfor er det veldig gode nyheter både for biobransjen og for skognæringen. Derfor vil jeg på det sterkeste oppfordre bransjen til å utnytte de mulighetene som dette representerer. Myndighetene har forbedret rammevilkårene og klargjort rammebetingelsene. Og rammebetingelser er viktig, men alt handler ikke om det. Det er nødt til å være et samspill mellom rammebetingelser og markedet. Og det handler ikke minst om at markedet også må jobbe fram robuste verdikjeder. Og her er det en jobb å gjøre. Skognæringen har veldig mange mindre aktører. Og når man har mange små aktører, så kan det føre til lavere lønnsomhet, at man ikke får tatt ut så mye råstoff som det er optimalt at man har, og at man ikke er en stor og tung nok leverandør til å skape sikkerhet rundt bioenergi som en stor varmeleverandør. Og jeg mener at da er vi nødt. Bransjen blir nødt å tenke nytt, og kanskje tenke større. Og det er mange måter å bli større på. Det trenger ikke å være en aktør som skal ta alt. I landbruket, som skognæringen ofte kjenner godt, så er man vant til å tenke stort i betydning at mange små samarbeider om å bli en stor aktør. Eller så kan det være samarbeid langs hele verdikjeden for å få opp noen robuste forsyningskanaler. Men man er nødt til å tenke hele verdikjeden og at man skal bli leveringsdyktig. Og sånn som jeg sa, så var jeg på Hafslund i forrige veka, og på Haraldsrud i Oslo så har Hafslund en ny varmesentral. Der bruker man tre pulver til å fyre anlegget med, knuste pellets. Det nye anlegget der kan gi 200 gigawatt med varme, og det tilsvarer energibehovet i 10 000 norske boliger. Når anlegget går for fullt, så forbrenner det 13 tonn med trepulver i timen. Og det sier seg selv at et sånt anlegg som det er på Haraldsrud er helt avhengig av at det er store og stabile leveranser av riktig kvalitet som blir levert. Og jeg mener at hvis biobransjen og skogsektoren ønsker å konkurrere inn på å bli leverandører til den type prosjekt, så trenger man en annen tilnærming enn det man har hatt så langt, og man må kanskje tenke i større skala. Og bedre samordning for å utløse de store samarbeidseffektene. Jeg håper at nye etableringer av sånne anlegg som det er på Haraldsrud er med på å gi inspirasjon til de som ønsker å tenke langsiktig og tørre å satse i biobransjen og i skognæringen. For det viser jo at det er mulig å tenke stort, industrielt og mer effektivt også i denne bransjen. Helt avslutningsvis så skal jeg si da, at hvis det er noen som irriterer seg over at det graver i gatene, så kan jeg jo si at det er en del av en stor plan og en strategi. Enten så kan det jo være at det er Marit Arnstad som er ute og liksom bygger opp framtidens vei, eller så er det at det er fjernvarmenett på vei til enda flere norske forbrukere. Og sånn er man med på å gjøre Norge om til et lågutslippssamfunn, og det er en satsing som både gir et godt liv og et godt miljø i en og samme omgang. Og da har vi knekt en nøtt og fått Filippine. Dere husker jeg? To nøtter i ett skal. Og husk at dette var jo bare ett eksempel. Jeg mener at i Enova sin nøtteskål, så er det to nøtter i hvert eneste skal oppi skåla. Derfor er Enova spydspissen for regjeringens energi- og klimaarbeid, og helt avgjørende for å nå våre store mål. Takk for oppmerksomheten. Takk, Anne Kismul. Du nevnte for meg bak her i pausen at du mente at 2012 innebar et vannskille i fornybar energi. Man går fra å forberede og forberede og forberede til å faktisk skulle gjennomføre. Det høres ut som du har veldig mye å gjøre fremover. Nei, det er heldigvis faktisk ganske mange andre enn oss i Olje- og energidepartementet som skal stå for selve gjennomføringen. Men det har jo
Altså, vi har hatt 15 år nesten med diskusjon om rammevilkårene for fornybar energi i Norge. Og jeg mener at i løpet av fjoråret fikk vi på plass grønne sertifikat, vi fikk lagt på plass en nettpolitikk, vi har et fornybar mål som stadfestet. Så nå vi kommet til den fasen der vi går ifra å diskutere hvordan det skal gjøres, til at nå må alle kluter settes inn for å få bygd den fornybare energien og få bygd det nye overføringsnettet. Det innebærer vel at det stilles høyere krav til dere, at dere mer konkrete? Ja, og vi har blant annet, vi jo nødt til å øke kapasiteten på saksbehandling, så vi får gitt tillatelser til nok kraftanlegg, sånn at flest mulig får bli med i de grønne sertifikatene. Og det heldigvis tyder talene fra 2012 på at vi greier å levere rekordmange konsesjoner, både fra Olje- og energidepartementet og fra NVE. Takk skal du ha, Anne Kismer. Neste taler har